Ja, nå skal vi altså på første lakseturen i år, og det blir på min favorittplass i Drammenselva, Midtseire, i Hjellefossen. Det jo der ute igjen da, vi kan kikke litt nærmere på den plassen. Der ute det det skal skje i dag. Ja. Vi har store forhåpninger, det skal godt gjøres at vi ikke får laks. Så spørsmålet bare om det under 10 eller over 10. Men jeg tipper over 10, faktisk. Ja. Blir det, hvem blir det som får den da? Jeg tror vi kommer til å få laks begge to, men jeg redd for at du kommer til å få den minste da. Jeg? Ja, men det får du faktisk bare leve med. Ja, da får jeg faktisk leve med det. Ja. Nei, men den grei, Svein, da vet vi hvordan dette går. Ja, men fikk en fisk, gitt. Det vel typisk en Svein der. Det rykker og drar bra, det sikkert en fin fisk. Har du puls, eller? Ja! Ja, han drar og drar hans vei. Nå har han holdt på en stund denne fisken, men han holder seg helt oppe og øverst på landet på Midtskjær her, så det er jo en veldig, veldig ordentlig fisk, da. Han sitter sikkert godt. Han har ikke gjort noe tegn til å rase ut. Han varmer seg her nå. Ja. Prøv å holde den her, Svein, det vi har gjort. Nå det ned, ja. Nå det ned. Jeg tror det stor fisk. Nå må man bare holde den her også, for nå har vi gått på nedsida. Så må vi holde den mellom strømmene her. Faen ikke ute i strømmen igjen. Det her, dette her drar jo ut der, dette her. Her. Kjempemessig er dette her. Helt kjempemessig. Vi rygger jo bakom en. Dette er stor fisk. Faen, han har jo holdt på i lange tider med den der. Han går som bare det, altså. Her hagler det med god råd. Jeg tenker en Svein har puls, ja. Rimelig press på han, se på den stangen. Nå er han ganske nære her. Åh, jeg får puls selv, vet du. Skal vi se nå om han kaster her. Nå kommer han til å stå i underbuksa til slutt. Så bare begynner å ryke av snella. Nå er han avkleder og greier. Ja, ja, ja. Kan du ikke bare se å få han opp av Svein? Jo. Jeg synes dette begynner å dra, ta så jævlig lang tid. Vi drar ut noe jævlig. Ja, faen, nå har det kommet en fisk her og greier, vet du. Faen, vi skal fiske litt. Vi skal jo få litt igjen vi også, ikke sant? Du holder på i timesvis. Du må betale kortet vår. Du holder på i timesvis med dette greiene her. Du. Dette tar tid jeg løper med. Jeg skal ta litt mat, ja. Brødskive. Det er stor fisk, ja. Det er det rister. Nå er han rimelig nære her, altså. Kanskje vi skal få se den snart her? Han har gitt en berg selv, ja, altså. Ja, ja, ja. Iho! Se den fisken, da. Fytte helvete. Jeg nekter å tro det. Det er 20, da. Jeg tok på, altså. Nå tror jeg Svein har... Svein! Hæ? Nå tror jeg Svein har slått meg. 18
18,6. 18,6 vei viser vekta til Svein. 18,6 viser den ene vekta. Det gromvekta det, kanskje. Det det 18,6, 18,7. Ja, men da det. 18,6. Fast det så du ikke detter ut i menn, da. 18,6. Hvordan føles dette, Svein? Det føles veldig godt. Ja. Hvor stor var den var? 18,6. Ja. Takk at passe. Ja. Ja, fy faen. Helt blant. Nå tar bilen til sperrefesten. Fy faen. Da går du foran meg her, men... Se torsken, se torsken, se torsken. En feit og fin og norsken. En norsken, en norsken. Torsken kommer nå. Uten den kan verden ei bestå. Det finnes ei en eneste fisk som er bedre enn torsken faktisk. Det er da sant og det...